det er først lavent, men jeg håper ikke noen bød for å komme her nå. Bare nå min skal ta seg. Jeg tror ikke til det ringt vever ute. Men jeg var ikke ute her, men jeg elsker føresmål. Og godt føresmål. Men jeg orker ikke høre at folk spytler det og tåser utan I behøver å huksa og halda seg doa, men doa slett ikke. Det orker ikke fyra suttja. Det at her vi godt og vel. Folk er for å si at det lever vel. At det lever vel. Jeg tog som heter fyr med samme gjer. Når det kommer opp og I dag til det noen, så er man rundt at det grøya fra oss ned, og så er det til at man må samle tankene her. Tar man så hever samlet tankene, så er det akkurat som man ser det fyrir seg i øya. Nå burde jeg bare gjøre en video om at her også. Så er det godt og vel. Året vel og året godt. Du måtte huske om deg hver sammenheng deg og hva deg høyre saman vi, og hva det ikke høyre saman vi, og hva det øvete av tog, og så videre. Året vel. Vi synes jo under salme, gangst mer idla, gangst mer vel. Gangst mer idla, gangst mer vel. Det vil si at det øvete av vel til idla. Og godt et løysingarår til vel ikke. Hetta godt, du brukar ta året til å løysa om, å løysa nekka. Godt en stibending av godt, betre, best. Det lagsta stibending av tog, men vel kan også stibendast til vel og betur og best. Godt, betre og best, vel, betur og best. Men det ikke lykka allikevel. Så det her måneder av betur og betre. Godt, heter betre, det vil si at det å sti langer, ja? Men vel, det gikk vel, men det kunne ikke betur. Så tøymon gikk det best. Så tøymon, ja? Men det som gjør månen her det som jeg begynner å si, som I sånn salmen her. Gangst mer idla, gangst mer vel. Det vil si at det året vel lyser kvossu ått gongur eller kvossu til å være gjørst. Og hva hatt. Vel eller idla. Ta I så onkur sier, ja, hatta lever vel. Eller okkur såret. Hva det sier? Ja, hatta lever vel. Lever vel. Hvis okkur lever vel, så gau leverskifte. Så gaur fonetikkur. Gau leverskifte. Hatta lever vel. I stedet for å leve I ytla. Men hvis du hører hvis onkur sier vi til okkurst og til dama da, så sier du ikke at det lever vel. Ja. For jeg sier han da så øyla flott. Vær gaur rumklankur inne til han sier det. Så lever det vel. Så at du sankur kan leve vel. Sankur kan leva vel, eller ytla. Og ting kunne genga vel, eller ytla. Men og ting kan være godt, eller ringt. Og hvis onkur sier okkurst, og ter dama da vel, så sier du, hatta leva godt. Hatta leva som godt ting.
Hatta lever ekkert gott. Det är det som folk menar vi. Men folk får säga hatta lever väl. Ta det meina hatta lever gott. Det var ju bara att det huxar inte. Nu är jag ju en aggammal mäver, men ta jag var yngre, alltså 15-20 år, ta säger ingen så snär. Alltså, hade näka nytt. Det folk är bara folk säger bara akkurst. Och det är unga, det snackas bla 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 bla. Och jag hade ju också det brukar släcka mal. Och en annan trobladj är också att jag läser slett inte gott gammalt föresmål. De få oss bara vi ängst till erbjudja neten och till läsa helt rävliga vanligt föres ut av portalen och ärstane. Inte höpels, ja. Så förmal och förfall. Och tillräckligt harmeligt. Ser harmeligt. Gott är ett lysingarår. Det är väl är inte ett lysingarår. Hatta ljóar, ja, hvordan ljóar det? Det ljóar gott. Det som du sier her ljóar gott. Men det var en konsert, og det ljóar ekkert vel. Det sungu gott, og det ljóar vel. Og det gikk vel tjadanen. Og man domte det gott. Eller man domte det vel. Og mot til ytla. Men hvis jeg møtte onken her, og han sier akkurst, så kunne man dama det vel. Ja, man domte det vel. Men det som man sier, ja, det ljóar gott. Det ljóar ikke vel, det som man sier. Skilt du? Her er en av oss logikker her. Og at hoksa logiskt og tåsa rætt og alt det her, det kanst du bare ved at hoksa synder. Hoksa synder. Det er jo ikke patent på at hoksa ut av frøskapersetsen. Eller maltøynen og utarpnen. Hvis de kan hoksa, så kanst du. Kom nu hoksa, kom.